Og navnet mitt er Sara Nilsen. Og jeg heter Asgeir Stavik Hustad. Med oss har vi Fredrik! Tor! Runar! Karl Henrik! Og Robert! Malin! Og sist, men ikke minst, Malin! Nå har dere vært på Club Noname fra Molde. Noname er en gruppe på fire gutter. Det er to søskenpar. De spiller jazz, som dere sikkert hørte. Og neste da er Fr... Hva var jeg? Ja,